Hjertelig velkommen til Ølbikkja Bryggeri og Black IPA pluss vårt og meter fra Grandfather. Takk til hele Strømmen Hjemmebrygg som har gitt meg det her. Jeg hadde det på den gamle bryggeren min på G30. Men den som kjøpte den bryggekjelen, de fikk jo selvfølgelig med seg det på Mostrømkjelleren. Så denne skal vi montere i dag. Før vi starter bryggedagen. Her har jeg malt. Det er litt diverse blanding av pilsene malt. Det er Vienna, Munich, Munich 2 for den saks skyld. Det er også litt flaka havre oppi der. Og så har jeg også eget her hjemme av den spesialmalten som skal i. Sortmalten. Vi må ha litt sortmalt når vi skal lage Black IPA. I kjøleskapet så ligger humlene. Vi kjører litt Asaka, litt Yellow Submarine i dag. Oppskriften er egentlig basert på en eldgammel oppskrift som jeg har liggende oppå der. Det er faktisk fra mitt andre brygg, så det har blitt spennende. Den har tvika litt selvfølgelig. Tenkte jeg skulle kjøre forkle i dag, som jeg har hatt en stund. Den fikk jeg av naboen. Hun liker å sy og brodere og sånt, så jeg synes at vi får ha på dette her i dag. Så altså, først blir det å montere på vortometeret. Skal du få se hvordan det fungerer. Og det her skal brukes sammen med inkbørden og temperaturstyringen der. Så yes, skal vi bare se å komme i gang. Jeg gleder meg maks til dette her. Få litt vann i kjelen etter hvert, og ja, i det hele tatt. Så bare følg med videre. Nå skal vi først og fremst montere vortometeret. Her er altså vortometeret, som jeg har vært så heldig å få Strømmen Hjemmebrygg. Linker selvfølgelig til denne herligheten her under videoen. Så kan dere få se nå hvordan jeg monterer den opp, og senere skal bruke den i løpet av kvelden. Vi åpner. Litt beskrivelse her, men jeg trenger ikke så mye beskrivelse for den enkle greia her. Skal jeg vise straks hvordan monterer denne her. Det skal slangestus på den enden der. Dette er da nedover, og her opp mot selve motstrømkjelleren. Enkelt og greit. Kommer verterne gjennom her. Forbi en sånn probe som sitter mellom her da. Så måler jeg temperaturen inni selve den her. Så enkelt og greit. Så når vi har den her, så sånn erfaringsmessig så liker jeg ha litt grann til overs, og så må jeg tenke litt i forhold til hvor motstrømkjelleren skal stå, i forhold til temperaturproben når jeg skal føre over. Så jeg tenker at hvis jeg tar kutteren her, cirka, så har jeg det som skal gå ned i gjæringskaret, den lengden der. Så da kutter jeg den her. Selvfølgelig litt skummelt der. Men jeg tipper at jeg klarer meg med, ja, hva sier vi har da, 25 cm. Rundt der. No way back. Noenlunde rett da. Så den her. Den enden her. Det er den som er ned. Før vi skal ha proben inn der, og verteren skal renne liksom forbi den veien her. Så enkelt og greit. Da sitter den på der, og så kjører vi den andre delen inn på her. Da har vi et stykk vortometer montert. Så skal da temperaturproben inn der, som jeg skal vise dere straks. Vortometer. Da skal jeg bare enkelt og greit vise hva jeg skal gjøre for noe når jeg skal føre over verter etterpå. Det skal dere også få se real life. Jeg må ta litt høyde for at her kommer det til å være varmt vann. Jeg skal bruke den temperaturproben som går fra STC fra inkbørden og ned her. Så jeg må prøve å tenke at den er varm verter inne i kjelen.
Så kan hende jeg må ta fra andre siden. Så skal jeg prøve å ikke feste den så hardt da. For den går litt inn der. Dette er jo sånn. Der kommer den. Sånn. Jeg skal klare det, uten å prøve å brenne armene i hvert fall. Og da har jeg den her, enden der, skal inn i her. Og greia er at når denne temperaturproben går inn her, så kan jeg lese det på inkpørden som henger på veggen der. Nå sitter jo ikke den dønn fast inni her. Men den sitter godt nok inn til at den skal kunne lese. Så altså, temperaturproben fra kjølevannskjelmen skal jeg bruke ved overføring. Så skal vi se senere i dag hvordan, om det her fungerer bra i praksis. For jeg har ikke prøvd det med varmvørter og varmt vann og sånne ting. Så det blir spennende, men da skal jeg få den inn i der. Så skal vi se at den faktisk passer med lengde ned i gjæringsbøtta. Så det blir spennende. Da kan vi gjøre en litt annen type overføring. Da kan jeg begynne å overføre ved nedkjøling litt raskere. Skal prøve å forklare det litt bedre senere. Nå skal vi sette denne tilbake. For den trenger vi til senere. Da lurer jeg på om vi bare setter den inn sånn. Det skal holde. Så etter hvert et bedre system på det der, det finner vi ut. Ja, det var sånn kjapt forklart angående bortometere og bruk av temperaturstyringen. Når jeg nevnte det her med inkbørden, så henger den altså her, og den er jo ikke satt i noen strøm enda, for der er altså varmen er direkte koblet på her nå. Så når jeg skal kjøre direkte bare temperaturstyring fra inkbørden ved overføring, så må jeg bare koble ut varmeelementet, varmekolben som sitter i, for jeg er nødt til å ha strøm i for å kunne lese temperaturen. Så det blir spennende å se, jeg gleder meg. Nå skal jeg i gang med å få malt opp malt, men jeg må fortsatt få målt opp litt mer spesialmalt her, som skal i. Ja, litt peilmalt som jeg ikke ligger oppi her, som jeg skal ha, og i det hele tatt. Men dere får bare følge med. Jeg tror dette her kommer til å bli knallbra og skikkelig moro. Hallo, litt i buen her. Da skal jeg bare måle opp litt grann, så nå velger jeg bare å ha det jeg skal måle i oppå her, for det skal ikke så veldig mye, jeg skal ha noe spesielt nå. Sammen med litt grann med pale, men i hvert fall, vi skal ha 220 gram med roasted barley. Ordentlig røstet av alt. Spott om på 220 der, og så skal vi ha litt sjokolademalt. Her skal vi bare ha 100. Her er sjokolademalt. Litt kaffe og sjokolade for å være nødt. 320 totalt oppi her. Spott om. 320. Da er det bare en lille skvett med pelmalt som vi skal ha i. Ja, da skal jeg få malt opp litt malt. Så jeg tenkte jeg bare skulle ta spesialmalten først. Roasted barley og kaffe-sjokolademalten. Tar vi det. Så da kan jeg egentlig bare helle oppi her. Og da velger jeg å stille inn litt i randet, for den knuser jeg på litt, litt finere. Faktisk, den skal ligge på mellom 0,8 og 0,95, så da velger jeg å sette den på 3, faktisk. Pleier 3, eller pleier 4? Der. Sånn, så gir vi kontakten. Jeg skal knuse to forskjellige omganger, så bruker jeg å gjøre det sånn da. Så da kan jeg egentlig bare knuse rett oppi denne her.
så den passer på der. Sånn da. Så er det bare å kjøre i gang. Det var spesialmåten, da skal vi ta resten. Yeah. Minus spesialmaten og flakke avbrenn. Sier rundt en 7 kilo asfalt. Så det her blir knallet. Så er det bare for å rydde bort det her og fylle vann i kjelene. Og i det tatt. Væsketemperatur 65 grader i en time. Skal vi koke litt og sånne ting. Men jeg kommer tilbake med det, så stay tuned. Ja, da fyller jeg vann i kjelen. Jeg skal ha 26,8 liter meskevann i G41. Så skal jeg ha ca. 10 liter i skyllevannskjelen. Så vi tar det. Så kommer vi til å føre over litt av det vannet underveis når vi skal kjøle ned over i skyllevannskjelen. Så vi har til å rengjøre senere. Men altså, nå er det få vann, få varme opp. Kornet er malt opp, knust. Spesialmaten der oppe, som vi skal legge som en sånn toppmash. Legge topp av mesken, skal du få se. Og så har vi flaka havren, som jeg kommer til å blande inn litt sånn underveis innmesken. Så vurderer å faktisk legge den litt på toppen, og vi får se hva jeg gjør for noe. Jeg skal i hvert fall ha 26,8 liter i den her nå. Ja, da venter jeg på å få riktig temperatur på meskevannet. Det skal opp i 70,7 grader. Og det her betyr at den skal være såpass høy, fordi at når jeg tar i malten, som ligger på rundt 18 grader, så skal den harmonisere med de 65 gradene som innmesktemperaturen er. Så det er bare å vente til den kicker over i gitt temperatur. Ja, da venter jeg på å få riktig temperatur på meskevannet. Det skal opp i 70,7 grader. Og det her betyr at den skal være såpass høy, fordi at når jeg tar i malten, som ligger på rundt 18 grader, så skal den harmonisere med de 65 gradene som innmesktemperaturen er. Så det er bare å vente til den kicker over i gitt temperatur. Da velger jeg nå, før jeg tar resten av malten, og faktisk blande inn flak av havren. 440 gram. Nå er den velger jeg har, da. Fem saksa. Knutten vil ikke opp i dag, så da må vi gjøre det sånn. Rører vi dette her godt inn.
vi har på resten av malten oppe på toppen her. Ja, da har jeg hatt i flaka 440 gram altså, med flaka havre. Så skal vi kjøre på med resten av malten oppe her nå. I hvert fall alt bortsett fra basemalten. Nei, spesialmalten. Som jeg velger å kjøre på en toppmesk senere altså. Så nå har vi fått lagt inn flaka produktet, sånn litt sånn, ikke midt i, men lite stykke under toppen her, når vi rører litt inn i tillegg. Lukter jo fabelaktig allerede. Så nå i utgangspunktet nå, så er det jo egentlig bare en pale, pale basemalt da. Litt mer pilsnemalt faktisk. Men det er noe sånn denne oppskriften er, så da vi ser hvordan dette blir. Tror jeg vi har rørt ganske godt underveis her, så da tror jeg ikke vi trenger å ta noe mer enn det der. Yes, da har jeg fått i basemalten, pluss flaka havren, som nevnt. Så skal vi straks bare koble på sirkuleringsslangen. Så blir dette her knall, det. Da setter vi sirkuleringsslangen inn her. Så det kan jeg ikke legge den oppi. Vi kjører den i gang litt med det. Nå trykker jeg på set to continue. Add grains, det har vi gjort. 65 grader. Nå kan jeg også spyle litt rundt her, mens vi kjører i gang pumpa på fullt. Det er reint. Den ble bløtlagt godt. Stenger den. Så tar jeg den her sirkuleringsarmen her. Kobler på den, og så tror jeg faktisk vi skal se om vi kjører den med høla opp til å begynne med i dag. Ligger der. Kjører vi igjen pumpa litt igjen. La vi den ligge der, så tror jeg dette her blir toppers. Oppvarming av skyllevann. Ikke så mye nå, men litt. Det ser ut til å gå ganske bra det her. Så driver jeg forbereder til en... jeg skal lage en vitalitetsstarter, så jeg har satt... kolben og magnetrøreren, så kjører jeg gjennom med litt sersjan. Samtidig som vi varmer opp skyllevannet. Så da er vi egentlig good i gang her. Ja, da har jeg kommet i gang med innvesken. Det er veldig spesielt å stå og brygge denne ølen her. Som sagt, den er tvika litt, men det er faktisk oppskrift nummer to, altså. Som jeg har brygget noensinne. Og den ble brygget da 19.1.18. Og før det så var det en Saison-øl som jeg brygget. Men her er altså da originaloppskriften. Tvika litt i den på grunn av humla. Ellers er det ganske så likt. Meskinga og kokinga og sånn er helt likt. Så som sagt, det går kjempefint oppi her. Nå har jeg
som nevnt, klar til en liten vital testarter, bare for å kikke i gang her litt, US 05. Som jeg skal få lov å stå sur og gå, i hvert fall en tre kvarte time, i hvert fall. Så jeg skal ta litt vørter om ikke så lenge. Jeg har vist det en tidligere video, hvordan jeg gjør det, så jeg trenger kanskje ikke gå så mye inn på det, men jeg tar i hvert fall av vørter når jeg ligger på sånn cirka eske som jeg skal ha på pitch da. Unifær. I hvert fall få i gang gjæra litt, kanskje litt mindre enn det da. Så tar jeg cirka, i dag så trenger jeg ikke så mye, jeg tar litt underkant av en liter. Så, yes. Da regner jeg med at vi bare kjører i gang, ja. Så tar vi en skål også. For litt øl, det må man også ha når man brygger. Skål. Da skal jeg ta en prøve. Det har tatt en prøve, og så skal vi ta en måling på den her nå. Satser vi på at 63. Jeg tenker vi tapper av litt vørter nå, ja. Ja, da begynner vi å nærme oss 10 minutter igjen av i innmesken, og da skal jeg ha i det spesialvatten som er oppi her. Altså en toppmesk. Det er for å få fargen, og selvfølgelig en del av smaken skal vi ha med. Skal vi ha en Black IPA. Men for å unngå å dra ut alt for mye bitterstoffer, så velger jeg å ha ned da 10 minutter av innmesken, det som er igjen av innmesken, pluss da utmesk på 10 minutter. Pluss det mellomskiktet, så cirka en 25 minutter er dette her med da. Så det skal vi gjøre nå straks. Jeg har tatt av litt vørter til vital testarteren, så jeg satt og kjørte ned den litt der. Og så er skyllevannet klart. Og så har jeg finnet fram jern, den har jeg tatt ut, for den skal vi pitche om ikke så veldig lenge. Og litt humle som vi skal se på etterpå. Ja, da står det 11 minutter, da stopper jeg poppa så lenge. Og så setter vi den på pause. Setter vi den opp 2 minutter. Så setter vi den igjen. Så da kjører vi. Så tar vi av lokket selvfølgelig. Ellers så blir det forferdelig vanskelig å holde til. Og så må jeg løfte opp den her. Jeg har ikke noe sted å henge den her, så nå har jeg aldri gjort det her med det her da, men vi kan prøve å gjøre det på den måten her da. La den stå der. Så tar jeg på spesialmåten, drister den på toppen. Vi skal røre den inn litt i rammet. Eller kan hende vi ikke trenger det. Vi får se. Det lukter jo fantastisk. Jeg tror kanskje ikke vi trenger å røre inn nå. Jeg tror jeg bare legger den av på toppen igjen, og så ser vi hvordan det går. Kjører i gang pumpa igjen. Skal vi se om det fungerer like greit. Så blir dette bare blenda inn på en måte. Da ser vi. Det viktigste nå er å få med selvfølgelig fargen, og få med selve, hva skal jeg si, ja, smaksbildet også, som ligger i den rosta malten. Jeg tror vi bare skal la den stå og gå, ja, så flyter dette her opp. Rett med sletten. Gønner vi på litt til, så får vi litt mer sirkulering der. Dette er de to humletypene jeg skal bruke i dette brygget her. Så nå er det bare å få målt opp humla, så det er klart til å gå i kok etter hvert. Skal litt på hoppstein nå, på 80 grader. Så det her tror jeg blir knall. Hello, Sømmerlin. Den har jeg aldri prøvd før. Det er en tysk humle, og så har vi en USA-humle, Asakan, som
jeg altså da brukte da i originalt i den oppskriften. Så Yellow 7, den er ny. Så det er tweaken i den oppskriften her. Da er humla malt opp. Jeg trengte bare en boks nå. Litt alteskånd, det tror jeg ikke trenger i dag, men greit å bare ha det fremme. Og så er det jo jernæring og bøflokk. Da har den gått over fra innmest til å varme opp til utmeststeget på 75 grader. Det går forholdsvis fort. Der gikk vi på utmesk. Kjapt hit. Begynner å endre litt farge her, ja. Skal den koke i 90 minutter også etterpå. Men det her blir bra, det. Ja, da går vi straks på ferdig utmesk. Snakker vi sekunder her, nå piper det straks. Nå skal vi få hevet. Mash finished. Stopp. Lift og glem basket, da skal vi gjøre det, men før vi gjør det, så er vi nødt til å ta den, bare den ene slangen her. Selve skyllevannshodet, det skal få lov å ligge der. Da tar jeg bare denne slangen. Der. Napper ut. Å, det er jo varmt selvfølgelig. Og seikt. Å, kom igjen da. Der kom den. Det er greit, da har jeg tørket det litt lenge. Yes, da skal vi heise. Da er dette litt tungt nå, og for å komme litt høyere opp, så tar jeg den lille krakken min. Og så skal vi se. Der står den helt. Fordelen med den her maltkurven her, det er at den er brei, men den er ikke så lang, så det er ikke så mye å dra opp, egentlig. Men det er tungt uansett. Så skal jeg koble på slangen. Men før jeg gjør det, så skal jeg tømme den på vann. Få ut litt grann som har sittet der, så vi får det varme vannet ut. Der. Og så kobler jeg denne slangen her på. Oppi her. Hadde jeg egentlig tenkt å kjøpe meg sånn den som er til sånne slanger. For noen ganger hvis det er mindre malt, så blir den liggende litt kraftigere sving da. Setter vi denne der, ja. Da er det skyllevannet klart oppi der, og alt er koblet på. Da skal jeg bare sette deg i kontakten til pumpa. Skru. Der. Så skruer vi opp. Setter den på full fine til å begynne med. Der kommer det. Smått om send. Da gunner vi på, og det ser ut som det dripper og renner rundt hele her nå, så skal vi få spredd skyllevannet greit. Kan jeg enten justere nede på kranen her, eller på pumpa? Pass på ikke skylle for fort heller. Yes, da er vi kjørt gjennom alt vannet, så nå skal det bare få lov å renne av seg. Men da, samtidig så tar jeg bare ut den der. Og ut med pumpa, for denne her kan jeg legge i bøtta mi som jeg har stående der. Så skal vi gjøre rent det etter hvert.
Før jeg renne cirka 2 liter til. Hvor er klutten min da? Der var det. Skal vi se. Vi skal ha 29,2 i Freeboy-volum. Så da regner jeg med at det går bra. Så skal vi, når det er renta seg, så skal vi, eller skal jeg, få den over i den bøtta. Nå skal det bare få lov å renne av så godt det gjør, og blir det litt for mye, så gjør ikke det noe. For da koker vi heller litt lenger. Ikke noe stress. Yes, da skal jeg ta og så pitche US05-en. Jeg har satt inn med litt sørsalt. Nå gjør jeg det mens røreren går. Kjører 2 pakker til det brygget her, for det er det jeg har gjort tidligere også. Og på med skappen. Den skal ligge på som en sånn beskyttende lokk, men ikke alt for tett, for det skal slippes ut. Slippes ut litt CO2 som dannes da. Da har jeg løftet ut maltønna. Kom ikke med på film, dessverre. Jeg glemte det rett og slett. Så jeg ga deg ikke løften tilbake igjen for så å vise det. Denne volumet er 29, akkurat litt over streken her, så da ligger vi på 29,2 liter Freeboy volum. Fargen er smashing. Så nå er det egentlig bare å vente på kok. Dere skal få se fargen etter hvert selvfølgelig. Dere ser et lite hint av den borte i kanten her. Men so far så har det gått veldig bra. Det eneste som jeg må kommentere på meg selv her, det er jeg går litt manuelt på varmeelementet her. Det er kontakt, det er ikke noe annet. Så når jeg hadde tømt kjelen så glemte jeg rett og slett og skru av varmeelementet. Nå har jeg tatt ut det selvfølgelig, så nå skal jeg bare vente på at jeg skal bruke temp-proben derfra. Men ja, det var litt flaks at jeg kom på det, for det var jo selvfølgelig kjemperødt, så jeg håper ikke at det er ødelagt for mye der, men det kan sikkert dere kommentere på. Så yes, riktig volum. Skal vi etter hvert kjøre en pre-boil-måling. Når vi har kommet i gang med koken, så måler vi hvor sukkertettheten ligger i brygget, og ser om det stemmer med oppskriften. Da er vi spennende. Så skal vi ha humler og sånne ting. Et fint brunt skum. Rett og slett skal jeg bare finne røresleiva her. Nå skal vi ta så røre litt sånn kjapt, og så skal dere få se fargen. Den skal kokes i 90 minutter, så fargen vil også endre seg litt da, men den er jo det som kalles for mørkebrun til svart. Det er det gjerne en Black IPA skal være. Da var det boil reach. 1 time og 30 minutter, 90 minutter her, altså. Nei, 1 time og 30 minutter, ja, 90 minutter. Så på 60 minutter så skal vi altså ha i humle. Men nå lar vi den koke opp, og så skal vi se hvordan det her fungerer. Nå ser dere litt av fargen også på vørtet. Så at det ikke er en vanlig farge på en IPA, det er jo ikke noe tvil om. Ja, som nevnt så er vi i kok. Vi skal koke i halvannen time. Og så har jeg fått i gang vifta. Den har jeg satt på 1 nå. Så skal vi se om det holder sånn foreløpig. Dette er jo skikkelig hjemmemekka. Så det holder. Dette er jo egentlig sånn der gulvvifte. Vi kjøpte på Biltema min jeg kjøpte den. Jo, husker jeg ikke prisen. Den var ikke så veldig dyr. Så jeg tenkte at hvis det ikke funker så kan jeg bruke en sånn gulvvifte.
rett og slett, hvis jeg trenger det til sommeren eller noe sånt. Men den trekker ganske greit ut, altså. Det eneste er jo selvfølgelig at det blir litt, den er jo ikke lagd for damp i utgangspunktet. Så det er klart at nå er det ikke så kaldt ute, men når det er veldig kaldt ute, så blir det fortere dampdannelser. Men så er det sånn at når det drypper, så drypper det faktisk ikke i kjelen. Det klarer å dryppe rett bak her. Og så samler det seg litt her, men det meste renner da bak, og så er det noe høl bak under her. Som det drypper fra. Så nå, DMS skal jeg ikke få på grunn av, kondens og vanndråper og damp derfra. Så, men det fungerer veldig greit. Billig løsning. Men det er klart at i fremtiden så har jeg lyst til å få til et eller annet ekstra her da. Eller noe som ser i hvert fall litt rydder ut. Det ruller. Nå skal vi få lov å rulle en halvtime før vi skal ha i humla, som sagt. Og så blir det spennende å få prøvd det nye bortometret som jeg viste i begynnelsen. Det har jeg brukt før, men da på den gangen så satt det på GF30 på connecten, så sitter det en temp-styring inn i kjelen som du da setter inn i bortometret. Men nå skal jeg bruke da inkbørden. Skal vi se om det fungerer. Yes. Jeg skal ta en måling nå, men så er jeg litt sånn usikker når jeg har 90 meter kok. Når er pre-board gravityen? Er det på 60 meter eller er det på 90? Men vi tar av en prøve og så ser vi. Denne har dere sett før. Ikke dere som ikke har fulgt kanalen før, men i hvert fall dere andre har sett den før. Det er da et Milwaukee refraktometer, som er veldig enkelt å bruke. Så jeg tar bare av litt børter herfra. Selvfølgelig veldig varmt. Den fyller det lille huset som dere straks skal få lov å se. På den måten så kan jeg da kontrollere litt mer underveis hvordan jeg ligger an. I stedet for å ta av med, hvis den er interessert å måle da, vil jeg merke. Ta av med en litt større prøve med hydrometer. Men det er selvfølgelig det du tar av prøve under kok. Det kan du selvfølgelig helle tilbake igjen, så du mister jo ikke noe mengde der. Men uansett, jeg synes det er enklere å bruke refraktometret. Men det er alltid selvfølgelig bra å ha et hydrometer stående eller liggende. Så da skal vi sjekke hva den blei på. Der da, on. Så trykker vi på read. Det er ATC, det vil si at han kalkulerer temperaturen selv. 61 nå, det vil si at jeg regner med at den skal faktisk tas ved 60 minutter. Yes, 60 minutter. Da er vi klar for 30 gram med Asaka. Vi kjører ikke noen humlefilter i dag, for det filter i bånd er såpass bra, og så skal vi kjøre en liten whirlpool med en sånn egen innkjøpt sak senere. Men vi kjører første humletilsetning. 30 gram med Asaka i boks. Yes, da skal vi ha i 15 minutter tilsetning. Det er bøflokk. Klarningsmiddel gir vi. Så skal vi ha en halv... Skipper vi den. Halv tesje med gjæringsmiddel, altså... Kaller vi det? Gjærnæring, kaller vi det. Da skal vi bare vente på 5 minutter som skal, og så skal vi etter det skal vi begynne å kjøle ned, og så skal vi
kjøre hopstand i 5 minutter, 100 gram med yellow sub, kult. Yes, da skal vi ta oss og koble opp, vi legger unna litt her, koble opp motstrømskjøleren, det det som er tingen, med da denne gangen nye voltmeteret. Skal vi få kjørt gjennom den, det det viktigste akkurat nå. Da tror jeg vi egentlig bare kjører i gang, og vi koblet den på der. Den får gå ned i kjelen. Det tar litt tid før jeg kommer gjennom her, ser jeg. Jeg er på vei. Så skal jeg ta disse her ut av... hullet i veggen her. Det kaldtvannet inn. Det rett og slett den inn der. Få den til å kjøre ordentlig gjennom her nå. Men den litt treig innimellom, men jeg tror det her går bra. Skal rød slangen, den skal faktisk over i skyllevannskjelen. Nei, jeg drømmer over litt av vann, men det får gå. Skal vi sette en liten klipp på der. Skal vi fylle denne kjelen her med vann. For det greit å få resirkulert denne greiene her. Yes, da må vi ha i 5 minutter. Gram. Lansaka. Toppers. Ja, da skal vi bare vente på at koken ferdig her nå. Nå det dabra. Nå skal vi kjøre gjennom og kjøle ned til 80 grader. Det blir spennende. Da skal vi ha i resten av humla. Det vil si altså 100 gram med yellow sub på oppstand. Så jeg tror vi kjører allerede i gang pumpa, så vi bare kjører gjennom litt her nå, før vi begynner å kjøre ned. Ball finished. Skal vi bare få pumpa til å kjøre gjennom her nå. For den får lov å stå og gå litt. Nå skal jeg koble på temperaturproben som vi har her. Jeg faktisk jeg skal sette den inn der med en gang. Nå får lov å henge litt på kanten her nå. Skal vi se etter hvert hvilken temperatur vi får oppe på veggen her. Nå har jeg skrudd av vifta, for nå er det ikke så mye mer som skjer her. Nå skal vi bare kjøle ned. Skal vi prøve å holde den på 80 grader i 15 minutter. Ja, nå trykker jeg litt for tidlig, men jeg er fortsatt ikke helt kjent med kjelen. Men sånn er det nå bare. Da kan jeg egentlig bare sette av timeren etterpå. Nå skal du få lov å kjøre gjennom, og da skal vi se 57. Stigeren er veldig fort her borte. Skal vi ha i, altså på hopstand. Det vil si at hopstand betyr at da har vi stoppet koken, og så har vi kjølt ned til en viss temperatur, 90 eller 95 eller
gjerne 90 eller 80 grader er jo mest vanlig. Så kobler jeg på vannet etter hvert, og så skal vi få i gang nedkjølingen ordentlig, ned til rundt 20 grader, før vi skal pitche det i gjærkaret. Så vi begynner å nærme oss slutten på bryggekvelden, eller dagen og kvelden som det nå har blitt, her hos Ølbikkja og Black Ipa. Ja, da ser jeg temperaturen der, 80,7, og den temperoben sitter nå da i bortometret. Nå ble det litt tåke på linsa, men uansett. Så da skal vi kjøre i 100 gram med Yellow 7. Ja, da skal vi rett og slett hive i 100 gram med Yellow 7. Tysk kommer det, folkens. Da er vi på hoppstand på, ja, da gikk vi ned til 78, men jeg tror vi overlever det. På kjelen så er det faktisk litt varmere. Vi vil faktisk gjøre litt gjennomstrømning der, da. Nå skal vi beregne den sånn cirka et kvarter. Og nå er vi over, altså 80 grader, så er det fortsatt desinfisert, altså desinfiserende, kan vi jo si det. Da har vi rørt inn 100 gram med, oi, da var det faktisk en liten korn igjen. Så la vi den sirkulere litt rundt her. I kjelen står det 82, og det som kommer ut av ved bortometeret er på 75 nå. Så skal vi kule litt ned igjen. Så da ligger vi på riktig temperatur. Så so far så funker det her ja, oppsett da, hvis vi kaller det, med temperaturproben fra Inkbirden, som jeg bruker på skyllevannskjelen. Så skal dere få lov å bare stå og kose seg her cirka et kvarter. Og glemte jeg å stille timeren da, faktisk. Der. Yes. Yes. Så det skulle bli en ganske grei Black IPA dette her, tror jeg. Så gjester det bare å kjøle ned, så jeg skal koble opp vannet, så vi får begynt nedkjølingen etter hvert. Ja, da er vi straks ferdig med hoppstand. Det står igjen 45 sekunder av hoppstand nå. Skal vi begynne å sette på kjølinga. Da har vi kommet oss igjennom. Jeg synes det har gått kjempefint. Det eneste av det problemet, det var å få pumpa til å kjøre gjennom motstrømkjøleren. Jeg måtte hjelpe den litt med å blåse inn via den andre slangen for å få et mottrykk eller hva det er for noe. Men ellers har det gått veldig bra. Nå skal vi altså begynne å kjøle ned. Da har jeg satt i gang kjølinga og pumpa samtidig, for jeg skal straks sette den over i brewbucketen med temperaturproben fra Inkbirden. Skal vi se hvor fort vi ender ned på rundt 20 grader. Nå skal jeg kjøre over en del liter vann til skyllevannskjelen først. Så kommer jeg til å stoppe den litt. Men som sagt, pumpa går og står og går nå. Og så, ja, litt gjenvinning av vann egentlig, og det å kunne kjøle ned samtidig. Så ser jeg også temperaturen på vørteren i kjelen. Men her oppe så ser jeg også hva som kommer ut av
av slangen. Du ser, nå er vi nede i 33. 31,8. Så jeg står og kjøler fort her, og det vil si at da kan jeg også styre vannet som jeg har inne på vaskerommet, altså hastigheten på vannet der også, i forhold. Eller bruke denne til å styre temperatur, hastighet. Så vi kjører på, og så får vi det over i bucketen. Sånn, da har jeg fått fylt opp kjelen med det vannet som går i retur. Og så kjører vi fortsatt, bare å sirkulere her nå, og så skal vi kjøre i gang slangen igjen. Nå har jeg kjørt den røde slangen ut av vinduet for å fortsette kjølingen. Der kan dere se faktisk det som skjer på temperaturproben som sitter i voltometeret. Så temperaturen går nedover. Nå har jeg satt på vanntrykket, holdt jeg på å si, på ja, litt under halv. Skal vi se om det fungerer, og skal vi finne fram brewbucketen. Yes. Her har vi bøtta. Tar vi lokket, selvfølgelig. Skal vi koble den slangen over i bøtta. Da gjør vi, stopper vi bare den sånn kjapt der. Tar jeg ut den, så jeg kan gjøre dette så smidig som mulig. Det er første gangen jeg gjør det, folkens. Da har den selvfølgelig kommet seg under der, da. Der. Der. Så skal jeg ha temperaturproben inni. Prøv å få den til å sitte. Da tror jeg faktisk jeg må ha en klemme. Ok. Der. Får jeg den til å sitte inni der, hvis dere ser det. Få den greit på der, og så fortsetter vi å kjøre over. Hvis dere ser hvor mange grader vi snakker om her nå. Kan hende vi må faktisk gå og strupe nedkjølingen litt i andre. Den tåler ned til 15, da skal vi se hvor langt ned vi går. Full pup. Lyser den her litt. Det ser ut som jeg må strupe den litt. Nei, der går den på stoppen. 15,8. Det er helt fint, det. Det er helt fint. Så nå kjører vi over med en helt annen kontroll. Nå slipper jeg kjølene i kjelen. Så nå kan jeg bruke den temperaturkontrollen der til å kjøre over. Det går mye raskere. Der sitter den og kontrollerer temperaturen over i brewbucketen. Og slangen går jo, at ledningen går dit. Så er vi på 16,8. Det er helt greit, da, faktisk. For dette er en gjær som tåler fra 15 til 22, så ikke noe problem med det. Ja, da er faktisk bryggedagen og kvelden over. Nå driver jeg før over. OG ble på 1,082. Det vil si at jeg bomma med 3 poeng, men det synes jeg er helt greit. Det blir en fin Black IPA uansett. Og så får vi bare se hvordan det bærer hen i konkurransen som jeg skal være med på. Det er derfor jeg brygger denne ølen her også. Og
gleder meg til å smake. Skal pitche jern som står bak her og ruller på vitalitetsstarteren. Og så vil jeg bare si tusen, tusen takk for at du så på. Og så håper jeg vi ses straks igjen. Abonnerer du ikke, så gjør det. Det er helt gratis. Trykk også på bjella, så får du varsler når det skjer noe. Og så vil jeg bare si takk for følge.